Ja, takk, president. Jeg skal ikke drive noen lang debatt om utredninger. Poenget mitt i stad var det at representanten Hussein sa at vi ikke hadde støttet at vi skulle ha en NOU. Og det er jo det som var poenget mitt, at det var det vi også tok initiativ til i stortingsmelding nummer 388, som ble vedtatt av Stortinget også i februar 2022. Og så kan vi godt ta en lang debatt, men vi gjør en ærlig prioritering i Høyre. Når vi ser et tall fra SSB som viser at 80% av norske befolkningen har god tannhelse, ja, så handler det jo om hvilke prioriteringer vi skal gjøre. Skal vi gi alle gratis tannbehandling, der 80% har god tannhelse, eller skal vi tørre å gjøre noen prioriteringer som handler om å få ned de økende ventetidene med større regjeringer, som handler om å sikre at vi får de sykehjemsplasser for eldre som trenger det. Politikk, president, det handler om prioriteringer, og skal en gjøre da gratis tannbehandling for alle i Norge, ja, så kommer det til å koste opp imot 12 milliarder kroner, og da må hun ha et tydeligere svar på hvordan skal hente de midlene fra. Så det er ikke sånn at vi Høyre er mot bedre tannbehandling, vi vil ha tannbehandling for de som er mest utsatt, de som har de største behovene, og derfor støtter vi for eksempel TU-ordninger og andre typer ordninger som bidrar akkurat til det.